Bengtsson Olsen fått med seg tidligere Oilers-spiller Markus Søberg I rekka I kveld. Og tidligere Vålerenga-spiller for så vidt. Det har vi legget til når det gjelder Markus Søberg. Han tre NM-gull her I Oilers-drakta, men han var ikke veldig bidragsgivende. Og her mister han pucken og Tristan Langen. Og det en kjemperedning. Ganger to av Breivoll. Ja, snakker om Søberg da, så gir han bort den pucken. Og sånne type situasjoner kan ikke Vålerenga tillate seg å gjøre for ofte. Og det når du inne på det med litt selvtillit og energi, så det når du gjør sånne type feil så tidlig I kampen, så sprer det seg litt usikkerhet. Fredriksen som får kontroll til slutt, kommer seg ut Dan Kissel. Avslutning på mål. Brynne Sveen. Nå på å bite seg fast inn I Vålerenga-sonen Oilers, og så mister de pucken rett etter, sier det. Så kommer Partanen. Olim. Nå Partanen. Jeg vet ikke om han vet, jeg helt klar over hvor alene han der faktisk. Nei, det tror jeg ikke han Han ser nok ikke at han står såpass alene. Olim. Og der kommer skuddet. Det bra trøkk I det. Og det Vålerenga. Alex Dosti. Han trives I DNB Arena. At Dosti trives mot Stavanger og har skåret mål, og her oppe på Solberg som banker den pucken inn på mål, og Dosti først på og slår den returen I mål. Litt svagt forsvarsspill av Stavanger som lar Dosti stå såpass alene, og to som står og ser på. Han vinner duellen. Henrik Holm. Så Martin Gran. Den unna. Breivoll. Watson. Kissel. Tramper inn og avslutt. Åh, det går I stolpen. Får en retningsforandring. Og her, og så det bra retning av Breivoll. Får ikke ordentlig treff der, Trettenes. Men det ferd med å snike seg inn I hjørnet likevel. Johansen. Stian Solberg. Dosti. Får ikke tak I den, så Simon Bork først på pucken. Dosti får hjelp av Partanen. Får gravd fram den Alex Dosti. Men passet går rett til Klavestad. Det Martin Grad, og det en nydelig dragning! Og ære for Martin Grad. Og bra av Dosti, Olim, I Oilers nå, Dan Kissel. En ny milepæl med den der. 650 poeng har han nå for Stavanger Oilers I alle turneringer. Ja, det ganske rå tall. Men det stort sett det Stavanger har skapt så langt, synes jeg, fordi Vålerenga litt slurvete og gir de muligheten. Synes ikke Stavanger har spilt seg til så veldig mye muligheter. Men det Vålerenga som mister pucken på litt feil steder. Langen. Stian Solberg. Herlig gjort her av Stian Solberg. Bra driv. Går den hele veien rundt. Søberg som holder. Da matchen snudd. Nilsen. Ny icing. Klavestad. Heier. Tristan Langen. Heier. Klavestad. Åh, inn foran. Åh, stoppen! Og legger seg opp på mål. Vi skal... Strandborg vinner droppen. Rostad. Unnskyld Nilsen. Tangen Henriksen.
Søberg. Brynnesveen. Det er fjerde rekke preg over den til Vålinga der ute nå. Didrik Nøkkelby Svensen. Torrisen og Brekke Henriksen. Så får vi kveldens første utvisning. Stillestående og sto og holdt litt for lenge i puck. Bengtsson. Solberg. Oversikt over til Ekelund. Greg Molden. Ekelund backchecker, vinner denne duellen. Bengtsson kommer i fart. Avslutningen langt over. Forsvinner. Langen. Vi hørte jo innledningsvis her før matchen hva Bork gjør i overtall. Jeg synes vi fikk et godt eksempel på det der. Ja, helt riktig. Han flink med pucken på blå, flink til å bevege seg og nære på at Carterud får en stor mulighet. Men Bork, han flink til å bevege seg med pucken på blålinja, trekke med seg motstandere, så han kan flytte pucken sideveis begge veier. Og stor fordel Stavanger. Og for å avslutte. Dosti. Partanen! Oi, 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 oi! Passet til Partanen der! Og Mattis Olim som sniker seg inn! Han har levert masse mål denne sesongen, Mattis Olim. Tolv i tallet. Her er det Søberg som frem og presser. Moldin. Rapp avslutning. Situasjonene som Vålinga var god på i første periode. Klavestad. Den går godt til side for mål. Watson. Solberg. Sander Thoresen. Svinkel, Kalle Ekelund. Ja, veldig frekk forsøk. Så er han tilbake. Det ser ut mer vant habitat som Beck der, Ekelund. Får styrt den opp. Fint gjort av Bengtsson, som plukker den ned fra lufta. Påfølgende passningen. Holdes ikke inne. Taimi dumper ned. Par gode muligheter for Oilers i det forrige byttet. Her kommer Ludvig Hopp. Slipper mot Kissel. Jørgen Carterud gjør en god defensiv jobb. Bra passning på tvers også. Sebastian Johansen. Dumper ned. Solberg avgår mellom beina på han. Trettenes legger tilbake til Kissel. Over! Oh. Ja, det er ikke langt over, tror jeg. Det er bra spillevending av Stavanger som kommer bølge på bølge her nå. Ekelund. Carterud prøver å vinne den duellen. Sander Thoresen. Brynnesveen til Ulriksen. Kristen Langen. Mika Partanen plukker den rett foran Breivoll. Taimi. Går den forbi Dosti. Henriksen. Litt skadeproblemer denne sesongen. Det er Watson. Partanen.
Kapartanen får den motsatt. Watson med en liten form for helklakk. Dosti. Partonen holder den ikke inne. Ok, det var marginalt. Vi skal ta skjerm at vi dessverre heller ikke har bilder av situasjonen, så vi bare stoler på at dommerne har gjort rett. Oilers i overtall. Salinitri. Simon Borg til Kisse. Fikk jo ikke utnyttet overtallet noe særlig grad i første periode. Kisse som har fått seg en trøkk. Nå opp igjen. 7,5 igjen av andre periode. Gavestad. Kotterud som kjemper. Herlig takling av Stian Solberg. Taimi. Det er altså ligaens beste overtall de står imot nå, Vålerenga. Gjør det med bra vilje. Pass tilbake. Hoff. Å, lekker tunnel der på Bengtsson. Bengtsson. Kjempemulighet og kjemperedning, Breivold. Gran får ikke løftet den over leggskinnet til Vålinga-keeperen. Hatt et par av de mulighetene i denne matchen her, Martin Gran. Ulriksen mot mål. Prøver å komme inn og styre Gran. Søberg motsatt. Olsen. Søberg med fram. Er inne foran mål. Det Ulriksen. Moldin. Gran. Til Simon Borg. Det blir en icing. Alex Dosti. Nå har det snudd matchen for guttene fra hovedstaden. Kissel. Solberg. Sterke duell der med Trettenes og Kissel. Stian Solberg. Ulriksen. Kassa på Breivold. Taimi. Innen det siste minuttet i andre periode. Ut til Watson. Ser ut som han bevisst legger den på siden av målet om at den skal sprette ut igjen. Får ikke noe ønska utfall sett med Oilers-øyne. Dosti. Prøver å nå den pucken uten å lykkes. Cliff Watson. Styres såpass. Oli. Kommer sprettene for... Og det vi ser her, mellom det å stå og ikke stå med bekken. Har du ikke sikring, så må du være forsiktig med å pinche inn. Hvis ikke, så kan du bli straffet andre vei. Trettenes, først på den. Det med Solberg. Bra med. Viktig jobb Andreas Heier gjør der også. Hindre det passer jo nå fram. Og så er det Mika Partanen her nå. Klavestad rekker tilbake og får forstyrret tilstrekkelig. Vi får også komme hjelpende til for Oilers sin del. Langen. Breivold ut og stopper det. Ekelund.
Har oversikt og ro der til Solberg. Lobber den ut i midtsonen. Den inne I Vålerengas zone. Rosdal. Klavestad. Trettenes. Akkurat nok der fra Ekerud. Ekelund, Partanen, Ule Neising. Egen evne til å skå tilbake. Olim. Heier. Den Andreas Heier. Salinitri akkurat for lang for Langen, så bommer Okset litt når han skal klarere den. Bjørn Rokset tar seg pucken ut her. Blir hardt pressa, løser det glimrende. Bengtsson. Dobbeltkokk. Solberg gir beskjed om at han ledig. Får pucken også, Stian Solberg. Heier. Den frekk fra Stian Solberg, men ikke helt ønsket utfall når de ikke klarer å beholde pucken Vålerenga. Da Thomas Olsen nede og har posisjonert seg godt defensivt. Klavestad legger på mål. Breivoll blokkerer. Sørgen Karterud. Ja, det enig med deg, Espen. Han har gjort en bra kamp I dag så langt, Karterud også. Abel Kokk. Tydelig mer spilletid på han etter at Andrew Nilsen ble sendt I dusjen. Ser ikke ut til å ha svekket Vålerenga nevneverdig. Synes Vålerenga har vært bedre, ja, for å være helt ærlig med deg. Olim Partanen. Tak I den punken Mika Partanen. Solberg. Åtte og et halvt minutt igjen. Trettenes. Bork. Ulriksen. Simon Bork. Lader for avslutning. Det mange kropper som skal passeres. Kommer ikke forbi Jørgen Karterud den pucken. Der får Vålerenga pucken ut av sin egen zone I det minste. Kjapt inn igjen her med Simon Bork. Klarer å beholde den også. Og tar det, header den ut, Tobias Breivoll. Ulriksen går rundt for avslutta. Han har vært aktiv. Ja, han nærmer seg mål, det Ulriksen nå. Offensivt, ja. Ja, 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 tredje muligheten han har, så han nærmer seg nå, han også. Solberg. Langen, ny puck mot mål. Den får en retningsforandring. Det Salinitri eller Solberg som styrer den. Spiller ikke så stor rolle. Bork. Pucken detter ned.
Så har Nitre prøve på tennis. Ingen icing. Det tror jeg de plukket opp den. Og Olim har parket den. Ikke får avsluttet. Det gjør han der. Bøhn Rokset. Ned igjen til Alex Dosti. Ja, viktig for Vålinga nå når de ligger på sånn her og klarer å holde balanse i laget sitt, at ikke de spiller seg bort med tre mann. Så at de ligger på riktig side hele veien. Nå går de og bytter i offensivsonen. Smart bytt av Partanen. Søberg. Ekelund til Bengtsson. Så kommer avslutningen og får en blokkering der. Bengtsson mot Tristan Langen. Den droppen vinner Oilers. Simon Bork. Tristan Langen. Da går Holm. Da de seks utspillere på isen. Sally Nitri. Til Simon Bork som legger den mot mål. Kissel. Tretter ned, og skuddet. Kissel. Da holder den akkurat inne, Simon Bork. Bengtsson får pucken ut av zonen. Ja, bra. Det er veldig spiss vinkel for Olsen, som også har mistet Gølla. Klavestad, 20 sekunder igjen. Ekelund. Vi har vant det ut. Frem og presser Bengtsson. 10 sekunder nå. Ja, det er bra styrspill av Vålinga. Står helt perfekt. Bengtsson, der kommer armen opp. Det er fint.